kan rinne fra det. En måte et sort hull kan oppstå på, ved enden av en stjernes liv. Energien som holder stjernen sammen, forsvinner og kollapser inn på seg selv, og forårsaker en storslått eksplosjon. Det er nå det blir heftig. Alt som blir igjen fra eksplosjonen, det meste fra solen, faller inn og blir fanget i et uendelig lite punkt. Det finnes mange forskjellige måter et sort hull kan dannes på, og store sorte hull kan ha en masse tilsvarende flere titals til millionervis ganger så stort som vår sol, fanget i et punkt mindre enn tuppen av en penn. Noen sorte hull fanger mer og mer materie, og deres masse blir større og større. Punktet hvor all denne massen er fanget kalles for en singularitet. Det kan være uendelig lite, men har en enorm påvirkning på sine omgivelser. Se for deg et sirkel, med en singularitet i midten. Gravitasjonen på innsiden av sirkelen er så sterk at ingenting kan rømme fra den. Den suger inn alt, til og med lys. Det er derfor den er sort. Denne sirkelen kalles for hendelseshorisonten. Hendelseshorisonten er antageligvis det du tenker på når du tenker på et sort hull. Hva ville skjedd hvis vi ble et romfartøy nær et sort hull sin hendelseshorisont? Svaret? Spagettifisering! I det romfartøyet nærmer seg, vil gravitasjonen på den siden som er nærmere det sorte hullet være mye sterkere enn på den andre siden, at romfartøyet blir helt strukket ut. Du skal lete lenge etter noe så rart og kult som et sort hull. Jeg har funnet et nytt sort hull, og det er ikke rart eller kult. For dere vet hva sorte hull gjør. De suger til seg alt som kommer nært nok. Og det er akkurat det som skjer når jeg kommer inn i et rom. Jeg suger til meg alt. Lys, luft, latter, glede, tårer, alt. Og jeg pakker det sammen og sammen og sammen og sammen og sammen til det er en stor, sort, kompakt kule av... Ingenting. Fortsette sånn som dette. Hvordan da? Du vet. Jeg skal lære deg. Jeg skal vise deg. Ok. Vi tar ned. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Whoa!
vi her? Planeten Pluto. Oi. Først så var det en planet, men så bestemte de at det ikke skulle være en planet lenger. Men så ombestemte seg de seg, så nå er det en planet, bare at den heter en dvergplanet som er så liten. Wow! Ikke den! Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Ja. Jeg skal vise deg. Da må du holde deg godt fast. Jeg holder her. Ok? Ja. Godt fast, ja. Ja. Ok, er du klar? Ja. Klar? Ferdig? Fordi vi er bekymret. Noen gang blir det sorte hullet for mye for min mor. Det suger fargen ut av håret hennes. Og tårer ut av øynene hennes. En etter en. Og da er det gjort. Joni! Og når min mor griner, da griner. Hun griner faktisk så mye at det kommer tårene ned fra taket. Og tårene ned fra taket og veggene og... Jeg prøver å gjemme meg, men de kommer etter. Og så fyller de alle kriker og kroker til hele huset fullt av tårer. Og hele verden, så alle sammen må svømme. Prøv å komme seg unna. Og vi svømmer og vi svømmer. Men til slutt så er det så mye vann at man ikke klarer å... En gang å... Men min mor, hun griner ikke som et menneske. Hun griner nemlig som noe stort og stygt og lilla med skarpe tenner. Visste dere at i 1969 så fløy menneskene til månen? Jeg vet ikke hvorfor, men det er digg at de gjorde det! Det er så langt det! Det er nesten helt umulig! Og vet dere hvordan de kom dit? De fløy dit i en rakett som het Apollo 11. Og den veide nesten like mye som 44 elefanter. Tenk det! 44 elefanter! Elefanter kom marsjerende bort over jordens sol.
peanøtter? Ja, oh, jeg elsker peanøtter! Ja. Har vi med bark, gress, kvister, frukt, busker, trær og røtter? Ja, og jeg elsker bark og alt det andre du sa! Ja. Hvem er jenta? Hvem er jenta? Du må jenta! Hva skal jeg jenta? Nei, hvem er jenta? Ja, du trenger ikke å jenta! Jeg er ingen jente! Jeg er en ekte elefant! Du ser ikke ut som noen elefant! Du ser ikke ut som noen elefant! Du ser ikke ut som noen elefant! Ser ikke ut som noen elefant! Men du har små ører! Ja, men jeg har vært på lengre snabel enn deg! Snabelen min er ikke skjev som hans! Nei, den er ikke skjev! Ja, du høres ikke ut som noen elefant heller! Jeg høres ikke ut som et menneske heller! Gjør jeg vel! Men du er jo helt menneskeformet! Ja. På himmelen her over oss. Hvem da? Gud? Kanskje. Men en gang når jeg fløy til verdensrommet, så møtte jeg skilpadde. Den sa, hallo. Og så for den i sneglefart, og så kom det en kanin. Se der! Jeg ser for at kaninen prøver å ta igjen skilpadden. Ja, rundt jorda. Ja, og så kom de faktisk som perler på en snor. Først denne lille kaninen her. Og så en løve, og en gris, og en større gris, og en elefant, og en isbjørn, og en sau, og et piggsvin, og, ja. Og så en apekatt, og. Vanlige katter. Vi er der oppe alle sammen. Men hvorfor? Skjøt oss opp i atmosfæren. Ja, de tørte ikke å dra seg. Og så sa de, kan vi ikke sende dyr i stedet? En liten ubetydelig frosk, eller noe? En liten frosk sier ikke nei. Og de gjør ikke noe nytte for seg heller. Og så skjøt menneskehendene opp. Og de klappet. De ble helt røde. Og så skjøt de oss opp, en etter en i atmosfæren. Menneskehodene kretser ikke rundt der oppe. De kretser bare rundt seg selv. Men hvorfor sa dere ingenting? Oh, men de gjorde det. Ja, vi sa mjau. Ja, de hørte ikke etter. Og nå er det som et smykke på natthimmelen. Rundt og rundt. Og menneskehodene her, de går bare rundt og rundt. Og rundt og rundt. Har du sett noen kaninører? Jeg ser etter noen kaninører. Nei. Hvem er
egentlig? Herregud! Er det sant? Ja, herregud! Her lå deg! Du, kanskje du gir meg denne grisen her? Her? Oh, sånn. Andre veien. Ja. Skal vi se. Ja. Hva lager du? Jeg har ikke peiling. En kanis! Ja! Hæ, det der er jo en gris med kaninører. Hva er meningen med det, liksom? Nei, meningen med en kanis er vel at det skal være en kanis. Ok. Ja, er du en vegg, eller? Er det føles som jeg står her og prater med en vegg? Bygger du alt dette på måte, du bare? Uten bruksanvisning? Du bygger jo feil! Bruksanvisning, det er for feiginga. Tror du jeg hadde bygd det venstre tærtårnet med en bruksanvisning? Ikke rart det heller. Du vet nå hva du får før du fått det. Mykje gøyere å bare prøve seg fram. Ok, men du har faktisk bygd meg feil. Det er sånn som skjer når du ikke bruker bruksanvisning. For i stedet for en mage så ga du meg et sort hull! Et sort? Et sort hull! Et sort hull! Hullet? Som sluker alle ordene mine. Og som presser tårer ut av mamma sitt hode, og som gjør pappa sin. Kan du fikse det? Men, hvordan vet du hva som er riktig når ingen vet hva som er feil da, jenta mi? Kanskje det er mamma og pappa som er feil? Nei. Jeg vil bare bytte meg ut. Hele meg. Sånn at jeg får en ny munn med ord. Og en ny mage som er tett. Åh, hvorfor kan du ikke fikse? Ja, jeg vil gjerne ha horn i panna. Ja. Skal vi ha en ekstra fot? Ja, ja. Ja, skal vi gjerne ha 10 brystvorter? Ja, det er så... Og lange ører. Ja, vi skal se. Og stort kne. Ja, vi sender meg et mail. Og langt hår. Ja, du skal... Kanskje vi leter feil vei? Feil vei? Hele tiden har vi lett utover. Men kanskje vi skal lete innover? Inn i magen, det sorte hullet. Vi kan ikke tette det, hvis vi ikke vet hvordan det ser ut. Lillebror? Mm. Vet du hva? Hvorfor er et veldig bra ynglingsord å ha? Ja. Vi sjekker magen! Ja, vi sjekker det. Ok. Klarer du å se det bra hvis jeg står sånn og presser magen utover? Ja. Ser du? Ja. Hvordan ser det ut? Nå vet jeg hvorfor vi leter utover. Og? For når vi leter innover, så er jeg ikke sikker vi liker det vi finner. Men du så det. Gjorde du? Hvordan så det ut? Som mamma og pappa? Hva sa de? De sa unnskyld. Dine ord, de er nye for oss. Ja, men fra nå av skal det være annerledes. Vi er veldig, veldig glad i deg. Veldig glad i deg. Og derfor har vi kjøpt deg jeg denne. Jeg er glad i dere. Ja. En talekomputer. Vi skjønner at det må være vanskelig for deg å ha det slik som du har det. Bare hør, jeg er glad i dere. Ja. Men alt kommer til å bli så mye bedre nå, jenta mi. Du bare skriver her, og så trykker du der. En ny tid for oss. Ja. Så slipper du å knuse fat i 1000 biter. Ja. Jeg er glad i dere. Har du ikke lyst til å prøve den? Hør nå! Jeg er glad i dere! Jeg er glad i dere! Jeg er glad i dere! Glad i dere! Glad i dere! Glad i dere! Jeg er glad i dere! Ja. En annen gang, Joni. Du får sove godt.
her, lillebror. Skal du også legge deg? Nei, det er snart. Ja. Jeg står i fritt fall. Jeg ser at fingrene mine beveger seg bort til talecomputer. Tastene kjennes ut som istapper mot fingertuppene. Men jeg trykker dem ned likevel. Så hører jeg en høyttaler som sier: Jeg er glad i dere. Min mor og min far snur seg. Min mor holder seg på munnen, og jeg ser henne tårer i øynene. Min far sier: Forstår du oss nå, Joni? Forstår du oss endelig? Jeg visste du kunne. De kommer løpende mot meg, og så klemmer de talecomputeren. Jeg er glad i deg også! Ja, si det igjen, er du snill. Jeg er glad i dere. De klemmer og kysser den. Talecomputeren. Du får ikke lov. Slapp meg! Jeg skal jobbe meg for menneskeheten! Men jeg er et menneske. Nei, ikke enda. Men du kommer til å bli det. Nei, ikke alle. Du må synge for meg, ellers får jeg ikke sove. Kom. Nei. Syng. Kom. Ok. Ok. Men etterpå så drar jeg. Min lillebror la sitt hod i fanget mitt. Jeg åpnet munnen, og ut kom de vanlige, uvanlige lydene. Og når han lå sånn, akkurat sånn, det var da jeg oppdaget det. Hodet han er stekket hele det sorte hullet i magen min. Du hører hjertet ditt banke. Åh, hvordan høres det ut? Lett. Lett som bare det. I